Nervøsiteten har definitivt sleppt taket på Henning Solberg. I jakta på femteplassen holdt det på å gå virkelig gale, og bilen gikk til skogs. Det er så kaldt ut, Henning. Ja, fy faen. Vi kan fikse det. Det er bare for den nødvendige snøen. Vi måtte ikke ta det. Jeg tok det kanskje litt for hardt, kan man si. Så hør nå. 100